Jeg vil anbefale å gå opp igjen og prøve med en gang. Tom Hilde gir noen gode råd til en uheldig skihopper. Vanskelig å gi tips, men vi skal nå prøve å oppmuntre dem i hvert fall. Vi får kanskje ikke lært bort så veldig mye av det tekniske vi driver med, men vi får håpe de synes det er gøy at vi er her bare. Og de unge deltakerne synes det var stor stas å få besøk av forbildene sine som tilskuere. Jeg hadde i hvert fall forbilder når jeg var liten, og det å se dem og se dem i bakken, det var stas, så får håpe det. Men det er ikke så lenge siden du var på det stadiet her, er det? Nei, det er ikke det, vet du. Det er rart. Ting skjer fort, det gjør det, men det viser jo for kanskje alle at det er muligheter, da. Så nok en gang så er kanskje det oppmuntrende.